så er det viktig å ha skrevet sangen selv. For jeg låtskriver, og jeg har aldri før sunget noen andres tekster. Så for at det skal føles ekte for min del, så synes jeg det viktig at jeg formidler en tekst som kommer fra hjertet mitt. Låten handler om det å være ung til sinns og ikke gi slipp på drømmene sine, uansett hvor gammel man er. Og at selv om man møter motgang på veien, så gjelder det å ikke gi opp. Fra NRK, og akkurat da så holdt jeg på å skrive den låten The Young, og da den var ferdig så var det sånn, ja, jeg tar den her sjansen og går for det. Vet du hva, jeg tenker egentlig ikke så mye på at det en konkurranse, jeg tenker bare på at jeg skal levere det aller beste jeg kan levere, og så tar jeg det derfra.